Og da er det litt den luteryggen som du snakket om å se litt ned. Og så må jeg, hei, litt opp med brystet, opp med kassa. Litt sånn Arnold nå, ikke sant? Hei og velkommen til treningsprat. Du hører på meg, Anders Muren. Og Thomas Pruden. I dag har vi besøk av en kjempeflott dame, Lene Alexandra. Velkommen til podden. Tusen takk. Hvordan har dagen din vært i dag? Det har vært en veldig fin dag, som jeg har startet rolig. Ikke noen trening? I dag har jeg faktisk ikke trent. Jeg har lært meg å lytte til kroppen. Ja, så bra. Veldig bra. Så jeg bare startet dagen med å meditere, og så har jeg bare tatt det med ro. Ja. Deilig. Men jeg synes det er veldig viktig akkurat det du sier. Det er veldig fin start egentlig, det å lytte til kroppen sin. Jeg føler, meg og Thomas, vi er jo triatleter, og vi har veldig ofte for å ha veldig mange treningstimer i uka da. Så ofte så føler jeg i hvert fall meg veldig skyldig å ikke lytte nok til kroppen, at jeg bare pusher gjennom lel. Så jeg tror alle kan hente litt og lytte til kroppen da, faktisk. Absolutt. Men meditering, som du sa, er det noe du driver på aktivt med det? Ikke aktivt, men jeg vil vel si at jeg er opptatt av helheten og helse, og det å være i balanse. Så jeg ønsker da å gjøre de grepene jeg kan for å være den sterkeste utgaven av meg selv, sånn at jeg fyller mine egne energilagre for å kunne ha noe å gi til andre da. Ja, det er så fint. Ja. Jeg har jo Erling Braut Haaland, alle vet hvem det er, håper jeg. Han sier jo at han, en av hans prosesser innenfor fotballen da, som har gjort han til en spiller, at han mediterer og bruker tid bare til liksom å koble helt av, koble av omverdenen, rett og slett da. Kan jo bare se for deg viktigheten av det i en sånn verden han lever i, der alle på en måte legger merke til han, ja. Så jeg tror vi mennesker så kan ha veldig, eller vi mennesker, alle er jo mennesker, han gjør det, men vi alle sammen har gått av det da. Ja, og så er det jo gjort forskning på det også, at hvis man for eksempel mangler litt dopamin, da kanskje ikke tar opp det fordi man ikke har de reseptorene som tar det opp, så kan man også styrke fremre delen av hjernen, frontalloppen, som gjør at du kan bli bedre på å tenke før du handler, og bedre på planlegging, få mer klarhet da, rett og slett. Ja. Så det er derfor jeg gjør det. Ja. Det høres ut som jeg kunne trengt det. For jeg, noen gang, jeg, i hvert fall når jeg i situasjonen der jeg svømmer da, i basseng, man får veldig adrenalin da, og så svømmer kanskje andre i samme bane som det, så jeg kjenner litt på det, hvis at man svømmer mot andre, og man dytter og kommer litt borte og sånn, så kan det skape litt at man, det skaper gnissninger før man, de kanskje gjør en handling som man ikke burde gjøre da, egentlig. Ikke at det har skjedd noe skikkelig ille, men jeg kjenner at det blir litt sånn irritasjonsmoment da. Jeg tror kanskje jeg kunne holdt litt ned på det, hvis at jeg hadde innarbeidet en litt dypere tone med meg selv da, kanskje. Ja, ikke sant? Og så det handler jo også litt om selvregulering, og mindset og fokus. Jeg tror nok de som er konkurransemennesker da, har vel kanskje litt mer temperament enn andre. Og jeg føler det er litt enklere for gutter da, men jeg føler det er ikke så sosialt akseptert at vi jenter har temperament. Men jeg ser på det som noe positivt, fordi temperamentet mitt er mye av det som har gjort at jeg har nådd mange mål da. Men så er det jo også som du sier at man noen ganger kan bli kanskje litt sånn kort i lunta og fyre seg opp litt. Men da vil jeg si at det med å ha balanse i livet da, legge inn meditasjon, få nok søvn, få nok næring, ikke legge for mange ting i kalenderen, har definitivt gjort at jeg ikke er like aggressiv fortsatt. Fortsatt. Du tror kanskje at det var litt mer det før da? Ja, jeg tror jeg liksom fyret opp litt, litt raskere før da. Så jeg har blitt litt roligere med årene. En mindre ting i kalenderen da, det tror jeg er et veldig viktig punkt da. Jeg har blitt flinkere til å si nei, rett og slett. Ja, kanskje noe av det jeg jobber aller mest med når det kommer til coaching, er jo det å hjelpe de lederne og entreprenørene som jeg jobber med å fjerne ting fra kalenderen, grensesetting, lage struktur. For jeg jobber med mennesker som er veldig high performers, ambisiøse,
De er best på sitt felt, og de hadde kanskje ikke tatt så mye vare på helsen sin hvis ikke jeg var der og holdt det litt i øra da. Mm. Men jeg tror veldig mange kan kjenne seg inn det. Kanskje man er enten en hvor som helst stillinger i arbeidslivet også. Ja, og så kanskje det, ja. Man har masse press på seg fra mange vinkler da. Ja, og så tar man bare på seg alt for mye, og så glemmer man helt den balansebiten i sin helhet da. Mm. Ja, jeg føler det er noe som går igjen i samtaler jeg har nå i hverdagen med mange jeg snakker med egentlig. Jeg føler kanskje at det gjelder litt at hele samfunnet, verden har eskalert i et litt for raskt tempo da. Det er litt for mye fokus på kapitalisme og det økonomiske, og så glemmer man kanskje litt det at hvis det går for raskt og for mye, så vil det gå veldig utover helsen da. Mm. Og in the long run så vil jo ikke det gi de beste resultatene, fordi det ser man jo også, altså 7 av 10 er overvektig i Norge, og den psykiske helsen går jo litt nedover da, føler jeg. Mm. Så ja, jeg er litt opptatt av det med helhetsbildet da. Og jeg føler nesten alle jeg snakker med nå for tiden er stresset. Det er veldig sjelden jeg møter noen som er i total balanse med masse ekstra energi å gi på å gi, da. Ja, men det er veldig sant det du sier der. Det var veldig interessant, for veldig nylig tok jeg opp et fag, rett og slett på ren interesse, som heter for folkehelse, da. Ja, så spennende. Og det viser jo akkurat det du sier, med tanke på den økende trend av fedme eller overvekt i Norge. Økende vekt med folk som har psykiske lidelser. Mm. Det er en veldig sånn kurve som går drastisk oppover, da. Så nettopp. En av tingene vi holdt på å stå på da, hva kan man gjøre for liksom at den grafen skal gå nedover i stedet? Mm. Og tiltakene, det er mulige tiltak å gjøre, men det er så mye som handler om at man skal ha politiske ting med seg, økonomi begrenset, og så er det jo den evnen til å faktisk påvirke mennesker da. Mm. Og veldig mange mennesker har kanskje innarbeidet så mye rutiner inn i den, kaller det gjerne en dårlig livsstil da, eller en usunn livsstil, at man sliter å bryte seg ut av det. Mm. Så jeg tror man skal jobbe en periode med å faktisk komme seg ut av den vonde sirkelen for å komme seg inn på en god sirkel da. Men det starter jo syvende og sist med at mennesket selv er åpen for å gjøre en atferdsendring da. Mm. Og det er kanskje ikke helt lett å se det her og nå før problemet blir enda større. Men, ja, det kan jo være veldig vanskelig for mange, føler jeg, å høre på kroppen på de tidlige tegnene, på utbrenthet, på utmattelse og at man sliter litt, men at du må ta det før det på en måte er for sent. Ja. Men det er det mange som kanskje mangler litt motivasjon til å gjøre. Ja, kanskje. At de må få en litt sånn oppvekkingssituasjon. Liten kjepp i siden, en pinne i siden. Ja. Dessverre så er det jo sånn at de fleste må gå på en smell før de faktisk gjør en endring. Mm. Jeg jobber jo mye med å brannslukke og krisehåndtere og holde folk i båndene, holdt jeg på å si, og bremse de i tide, da. For jeg har jo mye kompetanse og erfaring med utbrenthet, eller ja, du kan jo godt kalle det utladet, da, for det er jo ikke helt utbrent, men du kan jo komme deg opp igjen. Det sier seg jo selv når du har kjørt deg selv for hardt, eller det sier seg jo selv når du har kjørt deg selv for hardt for lenge, så til slutt så vil jo kroppen si fra, og da sier den jo stopp, og da har du jo ikke noe annet valg enn å gjøre den endringen, da. Men selvfølgelig, hvis man kan jobbe med å forebygge og informere og spre det glade budskap, så kanskje færre personer kan gå på en smell og unngå alle de psykiske problemene da. Mm. Hva er de tidlige tegnene da? Liksom, hvis man har en venn da, som man er kanskje litt bekymret for og ser de tidlige tegnene for utbrenthet eller utladning da? Mm. Ja, det er jo det at man ikke klarer å tenke like klart. Man klarer ikke å ta avgjørelser like raskt. Man løper i et hamsterhjul. Man gråter lettere, blir lettere sårbar. Selvfølelsen eller selvtilliten får seg en liten trøkk, da, så du er ikke den starkeste utgaven av deg selv lenger. Da. Og det merker jo jeg. Jeg merker jo raskt hvor folk er når de kommer til meg, på en skala fra 1 til 10. Noen ser jo at ok, her må vi starte veldig forsiktig, og så må vi
vanne de litt og sørge for at de har det godt da, og så ta det gradvis og fokusere veldig på mestring for at man skal føle at man får det til. For noen, når noen har kjørt seg selv veldig hardt og lenge, så har de jo blitt helt nedbrutt og mistet helt troen på seg selv, ikke sant? Så da er det jo det å prøve å finne noen ting som de føler at de får til da. Og jeg bruker veldig mye fokus på positiv anerkjennelse da. Og minst mulig pirk, fordi det er ikke det du burde gjøre da, når noen er helt nede. Men bare det gi en positiv tilbakemelding. Ja, ja. Det, noen ganger så er det folk, det er mange folk der ute som bare ikke får det, sånn til vanlig. Absolutt. Jeg kan se for meg mange da, liksom fokuserer så mye på negative, at og så har man kanskje noe positivt da, og da tror jeg er viktig i hvert fall som oss da, som er veiledere, som vi er og coachet, å trekke fram det positive, og blåse opp det. For at hvis du klarer å blåse opp det positive, som de kanskje bare setter på en, fra skala til 1 til 10, setter de bare, ja, det var en ener på det positive, men at du blåser opp det til å faktisk være en 10-er, da begynner jeg å jobbe inn i et sånn mentalitet til folk til å se det positive i det negative da, at man kan heller dra opp det som er positivt, og så senke ned det negative fokuset. Ja, og det opplever jeg at du er veldig god på. Ja. Skulle jeg hatt en online coach, så tror jeg hadde valgt deg. Ja, takk. Fordi at, og det er så mange, det er jo forskjell på coacher, ikke sant? Noen er jo veldig opptatt av at det skal være så realistisk, og man skal være kritisk til alt, og ja, det er supert og fint og vel og bra det, men hvis du ikke får den personen foran deg til å føle deg, hvis du ikke får den personen foran deg til å føle seg bra, så har jo den forskningen ingenting å si. Og det med komplimenter og det å løfte noen, det synes jeg generelt folk i Norge burde bli mye bedre på, fordi det er, man kunne senest for et par dager siden, mann, 50 år, ga han et kompliment, og han bare, og tusen takk, og ja, det gir energi, og ja, liksom lyste opp da. Og det koster så lite. Ja, altså, det er som å vanne en blomst, eller ja. I love it. Ja. Så jeg er enig med at, jeg tror begge vi to har kanskje litt livserfaring fra at, som du sa, at folk kanskje er litt dårlige på det. For du har jo vært, jeg kaller det en livsstilsendring for meg selv, hvertfall hvordan jeg har gått, men jeg tror egentlig det er for deg også. Med tanke på hvordan ting var litt før, kontra hvordan ting egentlig har blitt da, gradvis utover årene. I hvert fall i min tidlig livsstil da, så ja, fikk jeg aldri noe, ingen som sa noe sånn positivt til meg, på grunn av at kanskje i det stadiet jeg var i livet, at jeg kanskje heller ikke kunne vise meg ut og være den personen jeg er da, med kjørte litt. Det er veldig imponerende den endringen da, og det bildet altså. Takk for det. Skikkelig. Takk for det. Ja. jeg føler jo samme, liksom litt, på din reise da, som du har jo vært en artist tidligere, eller hva man kan kalle det. Ja, jeg har vært artist i en periode også, før jeg ble coach, ja. Ja, for den overgangen fra, sånn som det kanskje var tidligere, der det var litt medieoppslag om mye andre ting, kontra sånn det er nå. Nå er det en veldig positivt innstillt person mot trening, du har silt i fitness, du har enda med gull i styrkeløftet, har du det? Ja, i benkpress. Ja, i benkpress. Og nummer 2 i Europamesterskapet i fjor. Jeg kom på landslaget i fjor, 40 år gammel. Wow. Ja, nettopp. Og det skjer jo liksom sånn, hadde du trodd det da, for 10 år siden, eller 20 år siden? Nei, herregud, jeg satte meg alt for lave mål egentlig. Jeg skulle bare bli popstjerne. Ja, og det ble jeg jo. Men det viste seg at det var mer å kunne få til. Men det var ingen som så den helheten i deg da, kanskje, at du hadde og det potensialet på treningsbiten og litt din coaching-siden da, kanskje? Jeg vet ikke, jeg har nok vært veldig heldig, fordi jeg har fått veldig mye positiv tilbakemelding og oppmerksomhet, for jeg har vært veldig flink på å ta plass, spesielt da jeg var liten. Men så har jeg jo også hatt en periode hvor det ikke var så lett, ikke sant? Fordi jeg tror du kan kjenne deg igjen i det når du ikke føler deg vel da. Kanskje du har lagt på deg, eller kanskje du har det dårlig psykisk, så utstråler du jo ikke så mye positivt. Og hvis du går for eksempel på Sten og Strøm da, og har det litt dårlig, og ikke orker å smile, så får du ikke like god service som hvis du kommer inn og, hei, full av energi, har du tenkt over det? Det burde jo egentlig vært motsatt, sånn som for eksempel da du var på et annet sted i livet ditt, hvor du var litt mer overvektig og ikke hadde det så godt, det var jo da du hadde trengt å få høre at du var god på noe. Ja. Men det var sånn å si, nå er jeg veldig oppoverrettet og haka opp. Og definitivt. Jeg er veldig der da. Men før var jeg veldig ned der. Jeg så
hele tiden ned i bakken. Jeg gjemte meg nesten kanskje en hettegenser til og med. Jeg ville liksom ikke, jeg ville ikke vise meg da, på en måte. Men det er jo den største endringen, i hvert fall jeg selv kjenner på nå, at jeg går med rak rygg og brystkassa fram nesten, på grunn av at jeg kan stå for det jeg har gjort av grep selv da. Men jeg ble litt nysgjerrig. Jeg har ikke hørt hele den historien. Jeg har bare sett bilder og korte meldinger. Men hva var det som gjorde at du plutselig gjorde en endring? Skal jeg si datoen igjen? Du kan si, jeg bruker alltid å si datoen. Ja, men han vet nøyaktig datoen hvor det skjedde. Det var tirsdag 18. november 2013. 2013. Ja, og da, men det som gikk for meg da, det var at jeg hadde nylig lastet ned Instagram da. Og begynte å sette litt på, jeg husker at jeg så bilder og tenkte på det sånn, jeg vil se bra ut liksom å få kompliment fra jenta og få kompliment fra folk da. Og ja, det var liksom, det som... Ja, det var første triggeren, og så andre triggeren var at rett etter jeg så bildene tenkte det, så gikk jeg for kanskje tiende gang i løpet av den lille timen der til godteriskapet vårt da, hjem, og hentet meg enda en kjeks og sjokolade liksom, og satt med det og gomlet det. Altså, ja. Gikk det opp en lysbrydde og tenkte sånn, det gir jo ikke mening at jeg tenker at jeg vil det, men så gjør jeg det som du vil A, men du gjør Å. Ja, litt ambivalent. Ja, du gjør helt feil ting i forhold til det du egentlig vil. Da. Ja. Og da begynte jeg jo aktivt å tenke over, ok, hvordan kan jeg bevege meg fra Å til Æ til, og så plutselig er jeg hele veien til D og C, da, helt til A. Da. Ja, for du manglet litt disiplin. Ja, veldig mye. Veldig mye. Hva var det som gjorde at du endret det mønstret da? Det mønstret ble jo egentlig mest endret på grunn av at jeg var så sykt misfornøyd da, med akkurat den holdningen jeg hadde hverdagen. Men var det noe spesielt som skjedde som gjorde at du, nei, nå skal jeg ikke ha det godteri skal på gå? Ja, det var egentlig ikke noe sånn ordentlig spesielt som hent, annet enn at det bare gikk opp en lysbryt for at jeg var sykt misfornøyd med den, hvordan jeg var i hverdagen. Da. Og så syntes jeg det var veldig kjipt å se at jeg ikke fikk den oppmerksomheten fra jenta som man, hvertfall når man i alder der, begynner å tenke litt mer over da. Og husk at det var en litt sånn motivator for meg, og for at jeg skulle klare det da. Da tenkte jeg at jeg skal vise folk feil da, jeg skal vise folk hva potensialet mitt er, og hvem jeg faktisk kan være. Og det tenkte jeg kunne skje gjennom en livsstilsendring da. Veldig spennende at du sier akkurat det der, at den oppmerksomheten fra det motsatte kjønn faktisk var en driver da. Det ser jo jeg også ofte med både menn og kvinner som jeg jobber med, at jeg har noe å si. Og det føler jeg jo egentlig er litt upolitisk korrekt å si i Norge. Det er man skal ikke være opptatt av å se bra ut, men sannheten er jo at de fleste som kommer til meg ønsker å se bra ut. Hva de får er jo... det, men pluss så mye mer da, det vet jo ikke om på forhånd, men det er først og fremst derfor de kommer mange ganger. Og som du sier, det der at man føler man har mistet det litt da, nå jobber jeg mye med folk fra 40 til 60 års alderen, kanskje har jobbet alt for mye, og da er det litt den lutryggen som du snakket om å se litt ned, og så må jeg, hei, litt opp med brystet, opp med kassa, litt sånn Arnold, ikke sant? Og jeg har en kunde nå som siden august i fjor bare liksom har blomstret opp og smiler med hele ansikt og ja, til og med begynt å skryte av seg selv. Jeg synes det er så kult. Det er noe av det jeg virkelig digger da, med det jeg gjør. Ja, det tror jeg på. Se mennesker vokse og skinne da. Da føler jeg sånn, åh, det gir livet mening. Men det er jo den som du sier, det å føle seg bra med seg selv, og det å se bra ut går veldig ofte hånd i hånd. Ja. Men du finner jo ut av etter hvert at det handler mer om å føle seg bra med seg selv. Ja. Mye mer. Og det mentale finner du også ut av at det hjelper på selvtilliten, det hjelper på liksom selvsikkerheten, det hjelper på alt. Absolutt. Og det er veldig spennende akkurat det der, da, fordi det er jo en prosess, og noen kan være fast bestemt på «jeg skal ha sixpack, jeg skal ha sixpack». Ja da, men det skal vi fikse. Men så må du på en måte... ta med alle de andre elementene også, da, fordi du får jo ikke den sixpacken hvis ikke du får nok søvn, eller får i deg nok næring, gjør den treningen du skal. Altså, du må sette alt i system, da, skape den strukturen, og så må man forstå at det tar tid, fordi easy come, easy go, altså, veldig ekstrem diet, det vet jo dere også, at raskt ned, da kan du gå raskt opp igjen også, så da er det bedre å faktisk bruke litt lengre tid, for vi skal jo tross alt ha de kroppene våre i ganske mange år. Altså, vi har igjen liksom,
nesten 30 år av arbeidslivet, og man vil jo gjerne at kroppen skal fungere. Ja, gjerne det. Ja. Ja, altså, begge vi har jo vært gjennom en fitnesskonkurranse. Ja, ja. Jeg stilte 2019, og stilte du i 2020? Nei, 2016 og 17. 2016 og 17 var det, mm, faktisk. Det er så lenge siden. Ja. Ja, for at det, man kan jo kjenne seg at man har vært litt på den ekstreme siden da, av noe som... Definitivt, og det er jo gøy det også. Ja, det er gøy å kjenne liksom hvor grensene går. Og, vi forstår prestasjon, ja, og det ekstreme. Det er jo gøy etterkant da, ja. Altså kanskje ikke like gøy da, men det å kjenne litt på hvordan man responderer. Du synes det var gøyest i etterkant? Ja, egentlig. Ja. De fleste det, synes jo det er dritt i etterkant, for da bare legger man raskt på seg, og så bare føler man seg som en pudding. Jeg tror kanskje jeg synes det er gøy nå, på grunn av at jeg fant, veldig, jeg fant jo hobbyen min, triathlon, rett og slett ganske ny etterpå. Ja. Og finner egentlig en måte der jeg kan, jeg trener mye, og gjør det like med veldig mye overskudd og energi, ja. Samtidig jeg spiser veldig godt da. Ja, det er deilig. Men i den fitness-greia, så kjente jeg i hvert fall på at jeg skjønner at folk synes at det kan være veldig tungt å være i et underskudd og kjenne på det, og kjenne på sult og sånn. Ja. I hvert fall når vi har vært på det ekstreme siden. Mm. Men så kan man jo tenke at man får jo veldig mye gode dager da, i forhold til, jeg i hvert fall kjenner meg igjen på dedikasjonen min og disiplinen min i forhold til valget jeg tok da. Mm. Det har jeg tatt med meg. Jeg vet ikke hva du sitter igjen etter en sånn en fitness... Hvem som helst kan jo ikke komme seg opp på den scenen og stille i fitness. Mm. Du er jo nødt til å være målrettet og disiplinert. Mm. Så det sier jo noe om en person, om man har gjennomført det. Da hadde jo jeg en periode hvor jeg hadde et team hvor det var 30 damer da, som gikk gjennom bikiniakademiet som jeg hadde i sin tid. Yeah. Og det var jo langt ifra alle som kom seg på scenen. Ikke sant? Mm. Og sånn sett, i sånne settinger så tror jeg det er en fordel at man har hatt litt motgang i livet. Mm. Du er vant til å kjenne litt på smerten da. Mm. Fordi når det kommer til prestasjon og det ekstreme, så er du nødt til å fortsette selv om det er litt smertefullt på veien da. Mm. Du må utenfor komfortzonen for å komme deg videre. Mm. Og det er veldig fint å henge sånne erfaringer på en knagg og ta med seg til videre når man kommer til å møte på utfordringer senere i livet en gang også. Ja. Jeg husker når jeg var i forsvaret, så tenkte jeg, når jeg hadde typ marsja i mange timer, og man bare følte at det var helt, helt forferdelig. Så jeg husker at da tok jeg og hengte inn knaggen når jeg gjorde det. Ja. Og så inn både fitness og triathlon nå, så har jeg tatt med meg den knaggen og tenkt, men jeg klarte det. Mm. Da klarer jeg i hvert fall å stå igjen med det her. Ja, helt så enig. Så da blir jeg jo inne i en knagg da. Mm. Så jeg husker jo, for eksempel, jeg var jo Lofoten i 2021, tror jeg det var, i en sånn ekstrem triathlon der, og det var uvær, vindkast oppi 20-25 meter i sekundet, og bare helt fryktelig, iskaldt hele pakka der. Og det eneste jeg tenkte på da, dere blir inne i en knagg, men jeg må fullføre, mm. Jeg må stå i det da. Mm. Så jeg tror det var liksom henge sånne, hva skal jeg si, litt sånn tunge øyeblikk på knagga og ta med seg videre. Det tror jeg er viktig. Det tror jeg du har gjort i mange faser i livet da. Det hørte seg ut som det etter som du sa i sted. Ja, jeg har jo på mange måter levd et prestasjonsliv. Ja. Jeg synes det er veldig gøy å utfordre seg selv. For jeg merker jo da at jeg får en mestringsfølelse som gjør at jeg vokser og blir en sterkere utgave av meg selv. Mm. Så det er jo en bevisst strategi for min del. Nå har jeg gjort veldig mye forskjellig da. Jeg kjenner meg veldig enig i det du beskriver der. Jeg tror forresten du hadde syntes det hadde vært kjempegøy å være med på 71 grader nord, for eksempel. Ja, det hadde jeg. Ja. Fordi jeg kjenner meg enig i akkurat det du sa der. Jeg husker vi gikk 12 timer med 20 kilo sekk opp og ned i fjellet. Og på slutten så liksom holdt skulle gå fra en sånn stor stein til en annen, så kjente du bare liksom at beina bare holdt på å klappe sammen mellom deg. Da. Og det var i det momentet hvor jeg skulle liksom gå fra boobslene til en ny, den jeg er i dag. Da. Ja. Så mitt plateselskap, Sony Music, på den tiden hadde anbefalt meg å bli med, da, for det mente det kunne være bra for image min. Da. Okay. Og jeg husker jeg tenkte sånn, å herregud, hva er det jeg prøver å bevise? Altså jeg var helt tappet. Liksom. Det var gøy, og jeg merkte jo at jeg var sterk, jeg klarte mye, men på slutten, midt på natta, jeg husker ikke om det var Besseggen og veien ned der vi kom, eller hva det var, for jeg fikk ikke med meg hvor vi var, jeg bare hadde fokus på å prestere og gjennomføre. Men hva er det jeg prøver å bevise? Ja, det tenkte jeg. Men det var utrolig deilig det der å presse seg til det ytterste. Mm. Og så hadde vi jo en annen opplevelse også, hvor vi syklet opp Rallarveien i snø og litt regn.
6 timer oppover i sykling da. Mm. Og når vi kunne komme inn da og få en kopp kakao. Herregud. Den følelsen. Det var deilig. Så deilig det. Den beste kakaoen noensinne har smakt. Ja. Ja. Å herregud. Det jeg kan ikke huske på alle kakaokoppene jeg har drukket, men man husker dem man, som man opplever sånn med. Da. Ja, altså, det liksom, man har, du kjenner liksom at du har lyst til å gi opp, men jeg tenker på, nei, det kan jeg ikke. Noen, et skritt foran det andre. Ja, bare fortsett. Ikke sant? Får du litt motivasjon noen ganger av folk som tviler på at du ville klare det? At du liksom minner deg selv på det? Ja, veldig liksom, interessant at du sier det. Jeg liker jo å gjøre det umulig mulig. Ja. Og jeg har veldig ofte blitt trigget av det at folk ikke tror jeg får det til. Og veldig ofte i livet mitt så har jo folk sagt, men det kommer jo ikke til å gå. Ja. Og jeg bare kjenner sånn, du sier det, ja. For det skjedde jo for eksempel i 2008, da jeg skulle gå fra bubslene til den jeg i dag. Jeg fjernte jo silikonen blant annet, for å kunne gjøre den endringen, da, før jeg kastet meg inn i Skal vi danse. Mm. Og da var det sånn at min norske manager, han gikk ut i VG, var det vel, og sa, det blir som en fotballspiller, de kapper av seg beina før VM. Ja. Og min utenlandske manager, han sa, why change a winning team? Mm. Yeah. Fint, kjempeteamfølelse, tenkte jeg. Men og så og så tenkte jeg bare, jeg var nederst på bettinglisten også, og så tenkte jeg, ok, ja, men dette er jo perfekt. Nå ligger jo alt til rette for at jeg kan bare komme inn og overraske positivt. Mm. Og for all del, jeg var ikke super selvsikker, men jeg tenkte at hvis jeg bare går all in og danser mitt beste og får gode karakterer fra dommerne, så kan jeg kanskje i hvert fall komme til runde nummer to. Mm. Og det var jo det jeg gjorde da. Valgte å jobbe hardest av alle, og fokusere 100%. Trente 4-8 timer per dag, og så kom jeg hjem, så på dansevideoer av de i USA, studerte de, visualiserte, og gjorde minimalt ved siden av bare noen få store intervjuer. Og så fikk jeg det til. Mm. Og vant. Ja. Skal ut og si det, for det er jo på en måte folk forhåndsdømmer som bare det, men du knuser dem ned i senken, og så bare viser hvem som er sjefen da. Det var veldig, veldig deilig. Men jeg må jo si det at det var beinhardt. Altså hadde jeg ikke vært idrettsjente fra mine yngre dager, så tror jeg ikke at jeg hadde vunnet. For det var veldig, veldig hardt. Det er jo toppidrett på høyt nivå, og på livesending hver fredag skal du prestere. Jeg husker hver søndag så følte jeg at jeg var helt useless. Mm. Jeg bare, det kommer aldri til å gå, liksom sånn. Og så måtte jeg liksom snu om det da, så hver fredag da var jeg liksom på plass, men det var en litt en reise hver uke da. Ja. Og på slutten så holdt jeg på å kaste inn håndklem, da hadde jeg heldigvis flinke folk rundt meg da, som pushet meg gjennom det. Nei, du kan ikke gi deg nå, du må bare kjøre på og sånn. Mm. Men det er jo veldig ofte den der at folk setter sine egne tvil på deg når du sier at du har lyst til å gjøre noe som de ikke ser for seg at de kan gjøre. Det er jo deres begrensede mindset da. Nettopp. Og veldig måte, mange går jo rundt med et veldig begrenset mindset. Og jeg synes det er kjempefarlig å gi det, overføre det på noen andre. Mm. Ja, det er kanskje litt smålig. Det er jo det. Men jeg har jo opplevd det selv da, at folk, du har det. Folk har sagt det direkte til meg, men du får høre det da. Ja. For man, sånn, man har jo venner som kanskje er felles venner med dem, og folk har vært veldig flinke da, ifra dere, fra å liksom rakne på at jeg skulle gjøre endringer da. Mm. Når at jeg begynte å ta med matpakke, for eksempel på VGS, med knekkebrød og vanlig pålegg. Og, og folk begynte å liksom prate om det da. Hvorfor skulle ikke du være med i kantina og kjøpe det du bruker å kjøpe? Det er jo sjalusi. Ja, altså, liksom, men jeg kjente liksom, meg i hvert fall, jeg matet veldig på det, og tenkte at, ja, men du tenker det. Da tenker jeg at da fortsetter jeg å gjøre det. Du blir nesten mer motivert til å gjøre det. Ja, jeg Og har jo blitt det en nyere tid, og egentlig mot alt jeg har gjort da. Du, både innenfor, spesielt innenfor triathlon da. For at i starten der var veldig mange som ble litt sånn, du kan ikke liksom gå fra å holde på med styrketrening og holde på med det, til å skal begynne med triathlon som en så utholdenhetsidrett. Jeg kommer jo fra ingen utholdenhetsbakgrunn egentlig helt tatt. Så jeg føler at jeg mate på for at jeg skal bli det beste jeg kan bli da. Ja, selvfølgelig. Og da har jeg lyst til å stå der og, jeg trenger ikke å si til folk at dere tok feil, men det vises at folk tar feil.
Og det gjorde det også når du stod på toppen og tok imot det troféet for Skal du danse. Du trengte ikke å si at folk tok feil. Derfor du viser det så sykt godt. Enten i form av, ja, største er jo en livesending på TV2 og da viser det liksom. Det er sånn in your face. Ja, så, ja, det er kult. Det kjenner liksom hjertet mitt banke for folk som ikke trenger å sette andre på plass, men bare vise at de er en vinner da, sånn som det. Ja, ikke sant? Fordi man gjør det jo ikke for alle andre, man gjør det jo for seg selv. Mm, ja. Men så er det jo ekstra kult da, hvis noen ikke tror at det er mulig, og du kan bevise at det faktisk er mulig. Ja, det er kjempegøy. Ja. Det føles veldig godt. Men det er veldig spennende akkurat det vi snakker om nå, fordi det er jo ikke til å stikke under en stol at det er litt jantelov her i landet. Og det er jo veldig få som unner andre å lykkes. Jeg har nok alltid vært litt mer sånn amerikansk, så jeg blir inspirert, sånn som jeg ser de bildene av deg da. Det før- og etterbildet, og hvordan du bare thriver og er helt i dytten, så kjenner jeg at jeg blir inspirert og får energi av det da. Men det er noe i forhold til intern og ekstern locus of control, heter det vel. Ja. Og det handler litt om hvor mye motivert vi er innenfra eller utenifra. Så for eksempel, veldig mange har nok en lav intern locus of control. At man ser noen som ser bra ut, og så ja, ser ikke så bra ut da. Mens hvis du har den tryggheten i deg selv da, så er det mer sånn, oi, sånn vil jeg også bli. Ja, ja, ja. Ikke sant? Og det er litt sånn jeg egentlig har motivert meg selv. Da. Jeg har sett noen som er et sted jeg vil være, eller som er bedre enn meg på noe, så har jeg tenkt sånn, wow, hvordan kan jeg modellere den personen og få til det samme? Ikke sant? Så jeg tenker at det er bedre å la seg inspirere. Og hvis man ikke gjør det, og prøver å trykke de andre ned, så sier jo det litt om at man ikke har det så bra. Og da burde man kanskje heller jobbe med sin egen selvfølelse og komme seg litt opp da. Det var en sånn diskusjon rundt kroppspress i fjor sommer, når det kom en sånn retusjeringslov. Jeg vet ikke om jeg fikk med den. Og da var jo det sånn at bildet skal markeres hvis det fremhever kroppspress. Men da kommer vi frem at, men det er jo veldig individuelt om du føler kroppspress, om du er en negativ følelse på når du ser bildet, eller en positiv følelse. Ja. Og det kommer vel an på personen som du sier da, om de ser opp til den personen, eller om de føler seg liksom, litt negativt påvirket. Så hvem er det på en måte som, det er veldig vanskelig å bestemme det sånn rett ut, føler jeg. Men det kommer veldig an på ditt mindset, som du sier. Absolutt, jeg synes den diskusjonen der kan bli litt vanskelig, fordi jeg er jo veldig opptatt av frihet og respekt for ulikheter, og jeg synes det er veldig kjedelig at de som gir de lille ekstra og trener hardt hver dag for å føle seg vel og se bra ut skal være den store stygge ulven da, når det egentlig burde være sånn at andre kan la seg inspirere. Da er det jo, som vi snakket om, vi sa faktisk sånn at 7 av 10 er overvektig. Så det hadde jo kanskje vært bedre å inspireres av de som faktisk trener og står på, i stedet for å prøve å trykke de ned. Og jeg synes også det er litt viktig at folk forstår at man må jobbe for det, og at det ikke kommer av seg selv. Fordi jeg føler veldig ofte at aviser skriver det som de fleste vil kjøpe, to knebøy i hagen, så blir du dritfitt. Og så tør de ikke å skrive hardt arbeid i 12 uker, så blir du fitt. Men det du sier der er et sykt godt poeng. For jeg hadde en, i 2021 var en nyttårssak med, som Dagbladet kjørte. Og de fikk ut av sånn, fin artikkel. De fikk fram mye, veldig mye bra helsemessig. Sånn. Men det første som tromferer er jo liksom at så lett kan det gjøres. Liksom, så klart fokuset rettet mot å bli kvitt magefettet da. Det selger jo. Og den artikkelen der de spør på, de snart 2 år nå har de jo delt den hver tredje, hver fjerde måned da. Det er jo god PR for meg på en måte, men samtidig så føler jeg liksom det pusher mot den artikkelen der liksom fremme, ja så klart det er positivt å bli kvitt magefett, men det er så mye andre ting også som er positivt da. At man burde kanskje ordlegge det litt annerledes. Men det som inspirerer meg, eller ikke inspirerer, men det inspirerer meg litt da, for at det som er
i kommentarfeltet da på Facebook, det er jo det mest, det er så fascinerende. Du leser det, du? Ja, første gangen gjorde jeg det, ja. Men i etterkant så er det litt mer mamma og pappa som leser det da. Ja. Og, de filtrerer for det. Ja, de videre sender da, blir det sånn. Ja. For de blir jo veldig irritert da, for at det første folk skriver er jo at han gjør, folk har jo anklaget meg for å være på steroider. Ja, det har jeg jo også fått høre, da jeg skulle stille det. Det var sånn, fitness. Første man får høre da. Må jo bare ta det som et kompliment. Ja, til slutt må man gjøre det. Men det var en person, husker jeg, som skrev... du kan se på liksom på nipplene hans eller sånn at han, det ikke er samme person. Ja, var det det var? Og så se på kjevene mine at jeg har tatt noen operasjoner og sånn. Og jeg husker at jeg tok meg ganske nært av den kommentaren. Ja. Så jeg var så nærmere å faktisk svare på det, men jeg gjorde ikke det da. Nei. Men så var noen andre i min vennekrets som svarte på den, for den beste var den personen, og du skrev en direkte melding. Ja. Og den personen ble jo så flau, på grunn av at, å nei, er det noen som faktisk leste det? Men det var så mange sånne meldinger på det kommentarfeltet da, hvor folk skriver så mye dritt da. Og jeg kjenner jo at jeg tenker, ja, vet du hva, folk må bare få lov. Jeg har gått ut selv og ville være med partikken der, og det, du skal få snakke fritt. Ja. Men det å angripe såpass, det ble jeg så overrasket over da. Ja. Du kan jo kanskje oppleve litt det lignende du har kjæret for meg da, som absolutt, har vært litt rampelig. Absolutt. Jeg har jo sikkert bare fortrengt og lagt tilbake meg en del av det. Jeg sluttet jo å lese kommentarfelt for mange, mange år siden, men jeg leste det litt da jeg skulle stille i første fitnesskonkurranse i LA i 2016 var det vel. Og da fikk jeg også høre det samme som deg, og søres med mann og steroider. Og... men jeg, da var jeg på et veldig sånn bra sted. Jeg var der oppe og nikket, så jeg bare... Whatever. Det er sånn, jeg hører hva du sier, men takk for komplimentet. Jeg kommer til å gjøre det her dritbra. Og det er jo veldig deilig da, når man er i skikkelig flow. Det er jo ikke alltid man er det. For eksempel hvis du har PMS, da er du ikke veldig mottakelig for kommentarer. Da kan man jo bli knekt av en liten fylle kommentar. Vi er jo bare mennesker. Man kan jo være på forskjellige stadier, liksom, men samme her da, har jo alltid liksom etter livsstilsendringen min, så det begynner å bli en stund siden nå, så har jeg jo vært, jeg følte meg på toppen hele tiden da. Jeg følte meg veldig bra, på grunn av at jeg føler meg som veldig egen kropp, og jeg har så mye energi til å gjøre mine ting som jeg elsker da. Og da tenker jeg at jeg lar meg påvirke hva random person sier, liksom, eller skriver. Men det er jo noe med det, at når du har gjort arbeidet, og hatt selvrespekt da, og gjort det du sier til deg selv at du skal gjøre, så får du jo mestring og økt selvrespekt, og da trenger du jo ikke like mye bekreftelse fra andre. Nei, altså, du ser jo superbra ut, så du har jo all grunn til å være fornøyd. Det er jo takk for det. Men det er, jeg merker det, altså, jo bedre man har det med seg selv, jo mindre bryr man om andre meninger. Egentlig både positivt og negativt. Du tar liksom, kanskje noen nevner et eller annet, og så bare går du videre med livet ditt. Så tenker du ikke over det lenger. Så bare sånn, ja, men jeg er opptatt med mitt, og har det bra. Det var litt artig, for før var jeg en heftig gamer før. Sånn, altså, i mitt tidligere liv da, jeg liker å si Anders versjon 1 var en sånn heftig gamer. Anders versjon 2 er jo han du ser nå. Men han i versjon 1 var jo veldig sånn, i det gaming-miljøet, så kan man kan få slengt mye dritt imot seg, via at folk har sånn chattefunksjoner sånn, over når du gamer da. Og mange folk som sa mye dritt da, og jeg tok meg så nært av det hele tiden. Så jeg turte jeg tatt meg så nært av det nå, kontra da. Men det kan jo så klart ta med litt alder og sånn å si også. Men jeg tror det handler mer om at jeg er så mye mer selvsikker i meg selv, og vet liksom hvem jeg er og hva jeg kan stå for da. At jeg trenger ikke å la meg påvirke hva andre sier da. Rett og slett. I hvert fall ikke folk som ikke kjenner deg. Ja. Det er det jeg synes er så rart, at folk skal ha en mening om deg, men de vet absolutt ingenting om deg. De ser på ett bilde, eller leser en overskrift, eller leser et eller annet om deg på et eller annet sted, og så bare plutselig så har de opprettet en hel liksom... ja, sin mening om hvem du er. Men det spørs jo veldig hvordan man har det selv da. Jeg er ingen maskin, selv om jeg har trodd det noen ganger. Men jeg er et menneske, og jeg er høysensitiv og følsom. Så jeg har måttet jobbe med det hele livet. Altså, jeg har vært sensitiv for kritikk da. Og du kan jo tenke deg, med nesten 20 år i media, man har jo fått litt kritikk opp igjennom. Så jeg har måttet jobbe med det å klare å skille feedbacken jeg får da. Altså, skal jeg ta det til meg eller ikke? Og hvem man omgås også har jo veldig mye å si da.
For hvis du har mennesker du er glad i, som du føler deg trygg på rundt deg, så er det jo mer de du lytter til da, enn en eller annen raring i en eller annen liten by som ikke har det bra med seg selv og bare er sjalu, som skriver stygge ting. Så jeg er menneskelig, og har jeg PMS så kan jeg ta meg nær av ting, men jeg får jo en del kommentarer innimellom på Instagram og sånn, og hvis det er du ser jo fort om det er mennesker som sitter og har psykiske problemer, ikke sant, og da gidder du jo ikke å bruke så mye tid på det. Nei. Men hadde det vært noen jeg var glad i, ja, som sa noe direkte til meg, så hadde jeg jo blitt lei meg eller prøvd å gjøre noe med det hvis det var noe jeg trengte å endre på, da, ikke sant? Så det er jo litt sånn avhengig av kontekst. Ja, ja, absolutt. Vi er jo ikke udødelige, heller. Nei. Ja. Det er sant. Det er veldig sant. Men jeg føler jo at du, vi snakket jo kort om det med både i Norges mest rittelen din benkpress, og at du går ut i Europa og gjør det såpass bra, liksom, at det må jo være en indre fuel derifra og liksom vise at hvem du faktisk er og står for, da. Før så var jeg nok veldig opptatt av responsen. Ja. For jeg hadde et indre tomrom inni meg som jeg trengte å fylle, og det hjalp meg faktisk opp og frem også, fordi jeg ble mer og mer selvsikker, og det drev meg fremover, og jeg fikk til ting. Men så var det et tidspunkt at jeg begynte å skulle øve på å ikke måtte trenge den responsen, at jeg skulle prestere uavhengig av den. Og det er jo litt kanskje derfor også jeg har valgt akkurat styrkeløft, fordi det er veldig lite publikum og veldig snever liten sport. Og så var jeg jo litt spent, kommer jeg til å kunne prestere uten all den oppmerksomheten? Så det har vært en sånn å trene hodet mitt da, rett og slett. Og det å gjøre det for meg, ikke gjøre det for oppmerksomheten, da kunne jeg jo fortsatt ha vært med på alt av reality shows, ikke sant? Ja. Så jeg valgte rett og slett å trekke meg litt tilbake og jobbe med meg selv da, i stedet for. Og det har vært veldig nyttig, synes jeg. Og det der å rett og slett øve på det med prestasjon og det der med disiplin, hva er det som er viktig? Noe med det å walk the talk, ikke bare snakke om det som coach, men vite hva du snakker om da. Fordi at du har så mye erfaring med forskjellige konkurranser og mål du skal nå. Og ja, uansett hvor mye du har prestert, så vil du jo alltid tvile iblant. Altså, jeg har jo flere venner som er europamestre og verdensmestre og ja, presterer på toppnivå, da. Men ved å bli kjent med de menneskene også, så har jeg nok, hva skal jeg si, blitt litt mer avslappet rundt det også. Det er ikke noe big deal, det kommer flere muligheter. Ja, du presterer og gjør ditt beste, så du drar du på den skade. Det kan skje alle, fordi prestasjon, det er jo et tveegget sverd, ikke sant? Når du går for toppene, så må du regne med at du noen ganger kan gå på en smell og få en liten downer også. Ja. Så veldig, veldig spennende dette med prestasjon. Hva er det som gjør at du presterer ditt beste? Og det er jo så sammensatt. Det handler jo ikke bare om treningen eller kostholdsplanen. Det handler om de valg du tar hver eneste dag. For eksempel viktigheten å ha gode samtaler med gode venner rundt seg, ha et team rundt seg da. Dette med kjemi som vi snakket om før vi startet podcasten i dag. Jeg er jo høysensitiv og merker energier veldig godt da. Så hvis det er negativ energi, så kan det gå utover min prestasjon, så jeg er nødt til å være veldig selektiv med hvilke mennesker jeg har rundt meg da, og hva de sier, for eksempel i forhold til dette med feedback da. At de har en sånn positiv vibe og dette får du til, ikke sånn peker på alt som er feil. Det er sånn, jeg kommer til å klare å løfte det her, liksom, selv om du sier at litt mer sånn, da, altså, kan du bare holde i kjeft, jeg skal bare løfte den greia her, liksom. Det er ikke komplisert, skjønner du? Altså, noen ganger så synes jeg at folk overdriver seg veldig, da. Bruker sånn lange avhandlinger på å forklare, bare sånn, let's get to it. Det handler jo bare om å gjøre det. Og så er det sånn at, gjør du noe mange nok ganger, så vil du jo bli best. Sant? Skyter du mange nok ganger, så skårer du til slutt. Det er sånn, å, skulle du bomme? Ja, da lærte du noe av det også da. Ja, jeg er helt enig. Ja. Og så reflekter litt over hvorfor man bommet. Tenk litt over sånn, hva kunne jeg gjort bedre, liksom. Og som regel da, hvis vi har tatt et feil løft, eller bommet på triathlon, så vet vi utmerket godt selv hva vi har gjort feil. Rett opp. Trenger ikke å få beskjed om det.
Og så er det jo noe med det at hvis man skal få feedback da, så synes jeg i hvert fall at jeg skal få lov til å velge selv hvem jeg får den feedbacken fra. For det handler jo litt om å stille seg kritisk til informasjonen man blir gitt. Mm. Hvem er det du har tillit til? For det er jo det det handler om. Jeg må jo velge selv hvem jeg faktisk stoler på. Ja, absolutt. Det var sånn, jeg coacher jo Thomas inn mot sine mål. Og jeg er jo superstreng med det. Men det var litt sånn, vi dannet jo et vennskap ifra at jeg startet med å coache han. Og, så fint. Jeg trodde du ville vært vennen min hvis at jeg har vært veldig negativ pirkende og liksom pirke på alt og liksom justere på alt og sånn. Nei, det hadde vært veldig, veldig slitsomt i lengden. Ja. Fordi vi har holdt på en ganske god stund. Og det har alltid vært veldig positivt. Jeg tror det viktigste var på en måte det at du klarer å vise at jeg klarer mer enn jeg trodde jeg klarte selv. Absolutt. Jeg tenker at det vil nok være en del som hører på den podcasten her som blir litt provosert når jeg sier det jeg sier nå. Men du behøver ikke alltid å si alt du tenker. Og ja, det er fint at du skal være ærlig. Ja. Men ærlighet er ikke alltid det som gjør at den du coacher presterer sitt beste. Mm. Noen ganger er det bedre å holde kjeft. Og så selvfølgelig, opp med ryggen, ut med rumpa. Det er greie beskjed å gi, men med en positiv tone. Det har i hvert fall jeg best erfaring med. Da. Ja, enig. Altså, det er veldig mange på sosiale medier som jeg synes i hvert fall er mye sånn litt dårlig trend nå, at de for eksempel i en styrkeøvelse da, så begynner de å gå ned på sånn, du må ha vinkelen her på, kjør skrå benkpress, du må, hvis du ikke har vinkelen her, da er det ikke vits at du gjør den øvelsen her. Tenk på folk flest da, som trenger å komme i gang. Det er nok av folk som ikke engang tør å gå inn på gymmet, fordi de er redde for at noen skal se det gjøre feil. Altså, veldig interessant at du tar opp det du tar opp der, fordi jeg skal ikke si noen navn, men da jeg skulle gå fra artist og buslene til å begynne med personlig trening, bygge meg en ny karriere og gjøre en endring i livet mitt, så var det flere i min bransje som kritiserte meg på sosiale medier og i tillegg hang meg ut i media, fordi at jeg sa feil ting, hvilket jeg ikke gjorde engang. Det synes jeg er veldig dårlig oppførsel da, trykke andre ned for å fremheve seg selv. Da tenker jeg at det er mer positivt at man faktisk får kunder fordi at man gjør en god figur og gjør en god jobb. Motivator da. Man motiverer med sin egen livshistorie. Og kanskje jeg tror veldig mange har nytte av å høre på en person som har vært gjennom, kanskje ikke akkurat det samme selv, men faktisk man kan sammenligne seg litt med. Da. Jeg tenker det at det er en coach for alle. Ja. Noen liker vel sikkert noen som er veldig kritiske og pirker på alt du gjør. Jeg har ikke behov for en sånn coach i hverdagen. En ting er hvis du skal spesifikt lære deg olympiske løft og ber om kritikk på akkurat det. Men sånn everyday training, så vil du gjerne ha litt positiv energi. Det er jo så klart rom for begge deler. Ja. Men jeg tror man må være veldig flink på å single ut. Det er en balanse. Ja, det er en balanse. Ja. Sånn, vi har jo hatt noen svømmeøkter der jeg har terpet litt på liksom hvordan du kan ha svømmetak og sånn. Men det er for at jeg oppriktig da mener at det her kjennes å gjøre deg bedre i lengda på din svømminga. Og nå i morges rokket du henne en sykt god svømmeøkt på veldig god tid. Og jeg tror ikke du hadde svømt like bra hvis vi ikke hadde gjort den lille terpinga som vi gjorde på Pirbadet da, for et år siden. Ja, det er en stund siden. Men det som er interessant da, var at der filmet vi og gjorde videoanalyse og sånne ting. Og så det hjelper veldig. Det hjelper masse. Men jeg la ut et par klipp der på en reel på Instagram. Og da kom tilbakemeldingene. Du gjør dette feil, du gjør sånn feil, her er en video, se på dette. Ja, man må jo være litt forberedt på det. Men uten at jeg spurte det også. Altså jeg var sånn, dette er en, og jeg tror jeg skrev det i reelen også, bare sånn, sagt med sikkert jobbe fremover mot å bli en bedre svømmer eller sånne ting. Ja, så er det jo gøy å se mennesker i en prosess da. Da kanskje også flere tør å vise litt av reisen, og ikke bare det perfekte. Men herregud, triathlon, ja det drev jeg med i 2012, tror jeg. Jeg hadde atleter som jeg coachet, og så prøvde jeg meg på et sprint selv. Ja, det var jo veldig morsomt, men jeg kom aldri ordentlig i gang med den crawlingen. Jeg kjørte bryst, faktisk. Men tar vi en liten en kurs? Til våren, ja. Det hadde vært veldig, veldig gøy. Det er jo veldig kul sport det også, da.
Vi føler oss veldig bøff når vi kommer fra. Du ser jo helt rå ut da. Nei, jeg digget det. Det er skikkelig, skikkelig godt miljø, god stemning. Altså, det kule også er jo det at det er variert. Ja. Du har jo løpingen, du har syklingen, du har svømmingen. Jeg husker godt den sommeren jeg trente til det med sånn våtdrakt. Og ja, det er kult. Artig. Ja. Artig å høre at du har litt erfaringer der da. Artig. Ja. Ja, det var moro. Jeg husker på det sprint-triathlonet, så var det sånn da jeg kom opp, eller først var det jo det når jeg skulle ut i vannet, det var jo liksom å albu seg fram, for det var jo så mye folk, og alle kråla, så fikk du liksom en hånd i trynet, og det var jo helt kaos. Og så når du kommer opp fra vannet og skulle sykle, da hadde jeg jo kramp i leggene. Ja, for jeg hadde ikke øvd nok på den endringen der da, overgangen, ja. Altså når jeg kom av sykkelen og skulle løpe, da fikk jeg syre i indre kvadriceps. Og det var jo sånn, jeg klarte jo nesten ikke å løpe, men det var liksom så fascinerende den følelsen av å kjenne på den smerten da. Høres kjent ut. Ja, ikke sant? Herregud, nei, det er kult å sjekke av på lista. Men du skjønner ikke, jeg mener at det kan bli litt temperamentsfullt der på svømminga for eksempel. At, definitivt. Ja, hvertfall på fellesstart. Ja, men de har virkelig litt flinkere der nå da. At nå, etter pandemien, så begynte de jo å se på andre muligheter å gjøre det, så nå springer jo en ute på tidtaking da. Ja, det er klart at det er bedre. Det er veldig lurt, for det, jeg tror det har vært situasjoner der folk nesten kvier seg for å starte, på grunn av at det er sånn, det kan jo være drukningsulykke av, liksom. Ja, ja, absolutt. Men hvor mange timer i uken trener dere nå? Thomas, du trener alltid fra 6 til 10. Ja. Oi! På den minste trener du 6. Ja. På det meste trener du 10, 11, 12. Ja. Det varierer litt på treningsblokken hans da, inn mot konkurranse og sånn. Jeg er på alltid fra 15 til 25 timer. Å, herregud! Det varierer litt da, det også, ifra liksom, når man begynner å nærme seg konkurranse da. Men hvor mange timer har du på svømming, løping, sykling, styrke? Mest sykling vel? Ja. Ja. Sånn som det er lagt opp til deg da, så... Nå akkurat har vi en veldig jevn greie på at det er veldig jevnt sykling, nei, svømming, sykling, løping da. Hvertfall Thomas. Men en greie jeg vil begynne å gjøre til han også, fremover, det er at han får en uke der litt mer svømmefokus, senker volumen på løping og sykling. Neste uke kanskje senker vi svømmefokuset og litt mer sykling og sånn. Så bare, det blir litt variert. Ja, og så rett og slett bare for å få inn at den blir enda flinkere i den disiplinen da. For det krever jo treningstimer. Men, definitivt. Vi gjør styrke også. Ja. Så klart. Hvor mye styrke trener du av? Det har vært 3 ganger i uka i en periode. Ja, og så nå er det ned på 1, mellom 1 og 2. Ja. Så det er det i tillegg. Så det er to økter, to svømmeøkter, to styrkeøkter, ja, to av alt. Ja. Når var det dere startet å jobbe sammen? Det var vel i... starten av... 21, vet du? Ja, 21. Ja. Mars 2021. Det var sånn cirka da. Så skulle du delta i Oslo Triathlon. Så begge to. Var jo begge i Oslo Triathlon, så møttes vi første gang i den køa. I køen her. Ja. Og det var, jeg synes det var kjempekjekt da. Og da følte jeg allerede, og fikk jo møtt familien hennes ved målgangen. Ja, foreldrene mine stod der. Tante mi hadde lagt sånn plakat. Nei, så koselig. Ja, det var kjempehyggelig. Det har mye å si. Ja, ja, absolutt. Altså det at noen heier, det at du ikke er alene. Ja. Det er noe jeg har tenkt mye over. Det er ikke tull. De senere årene. Fordi, sånn som under Skal vi danse og sånn, så var moren min og noen venner alltid på hver eneste sending. Ja. Mm. Det betyr noe. Det gjør det. Altså, heia-gjengen er vel så viktig som det du presterer, på en måte. Altså, de gjør så viktig jobb, da. De som stiller opp og faktisk anerkjenner og heier. Veldig artig sånne settinger, for at selv om det kanskje er mange, mange, mange folk i den som følger med, da. For eksempel på Skal vi danse. Så, men når du ser dem som bestyr mest for deg, så blir alt annet i rommet mørkt. Men du ser dem lyse opp så mye. Ja. Det kjenner jeg i hvert fall på, i forhold til triathlon, når jeg springer mål. Når jeg ser dem som er på meg, og dem som er mine, da. Alt annet blir så mørkt, og så er bare de personene lyse opp, sånn. For det er liksom de endorfinene, alt det man jobber for, liksom bare styrkes inn mot, jo, dere er med på den reisen her, da. Ja. Så det er litt sånn interessant, synes jeg. Absolutt, veldig. Absolutt. Og du blir, jeg føler at man blir raskere når man hører navnet sitt fra sidelinja. Ja, men det er klart det. Du øker farten automatisk. Adrenalinet tar over. Ja, ja, ja. Det er kjempegøy. Ja, det er magisk det der med heierop, anerkjennelse. Men det gjør mye, altså. Det har mye å si. Absolutt. Det har vært en kjempefin prat med Lena Alexandra. Jeg synes... veldig takknemlig for at du ville bli med her og prate med oss. Jeg er jo veldig takknemlig for at jeg fikk lov til å komme da.
Ja, nei, vet du hva, jeg har holdt på å tenke på så lenge nå. Og vi var jo dialog egentlig for en liten stund siden på det. Så endelig fikk vi mulighet til å treffes. Vi kapra deg inn her. Ja. Kastet deg opp i studio her. Og så håper jeg folk er like inspirert sånn som jeg og Thomas nå da, ja. Etter praten her. Jeg synes det er kjempesjekt å liksom få en liten sånn litt dypdykk inn i din reise da, på en måte. Og så ikke minst hør hvordan både den type veileder og coach du er, men også hvordan jeg vil jo kalle deg for atlet, for du gir jo det. Ja, takk! Superkjekt. Ja, fra en atlet til en annen. Ja, respekt. Ja, men da tenker jeg vi takker for episoden i dag. Så tusen takk for at du lyttet på. Herlig, herlig. Takk for praten, Lene. Tusen takk for at jeg fikk komme. Det var bra.